Jeg heter Audun Hetland, og jeg kommer fra Institutt for psykologi med Universitetet I Tromsø. Jeg har forsket på ekstremsport, folk som hopper base, hopper fra fjell. Og da har jeg lurt på, altså, hva det som gjør at du kan risikere livet for moros skyld? Og det svaret der tror jeg ligger I hvordan det oppleves, altså hvordan det føles. Jeg har lyst til å prøve å stoppe tiden I det du har tatt steg ut fra fjellet. Så henger du der I løse lufta. Resten av livet ditt, det avhenger av at du gjør nøyaktig det du skal de neste 20 sekunder. Nei, forventninger. Gratis lunsj og et gavekort på 5000 jo en kjempedeal.